Hei, og velkommen til en liten og litt annerledes omvisning i utstillingen Savn av Tom Lead. Tom Lead er kunstner og holder til i Lillesand, og han har vært aktiv siden midten av 70-tallet. Og fra 80-tallet så har han arbeidet med et mer abstrakt uttrykk, og mange har beskrevet de som arbeiderne sine som uttrykksfylle, og man kan si også energiske. I prosessen med denne utstillingen så har han igjen startet med mer figurative bilder i form av portretter. Tematikken i utstillingen bunner i hans egne opplevelser de siste årene. Flere av hans nære venner har gått bort, og savnet dette førte med seg er på en måte utgangspunktet for utstillingen. Og i denne prosessen som det har vært, så har flere store spørsmål dukket opp, sånn som det med tid. Tid som har vært, tid som er. Og han tar også opp seg selv i dette hele. Og begrepet lengsel og savn, det er vel noe vi alle kan relatere oss til. Det første som møter deg når du kommer inn i salen, det er den store kollasjen på endeveggen. Og Lead har gitt den navnet for «Hendelser i tid». Hele veggen er dekket av malerier, eller lerreter. Noen går også litt utover gulvet. Her har han brukt eldre, abstrakte malerier som aldri har vært vist ut tidligere, eller stilt ut tidligere. Oppå disse så har han plassert portretter. Mange av de er veldig farverike. Og de har han også lagt de siste årene. Så her er det både gammelt og nytt, som hendelser i tid. På de to sideveggene så er det store selvportretter. De er 2 meter i høyden, og det er 5 stykk på hver side. Og hver av disse har titlen «Jeg tenker på». På den andre eddeveggen henger et eldre verk som heter «Vilt raser tiden 3», og det er malt i 1986. Her er det heftige penselstrøk, og det er svart som dominerer. Når han ser på dette, så er det veldig spennende å se om han kan finne noe som han kjenner igjen i dette abstrakte bildet. Er det for eksempel en soloppgang nederst i venstre hjørne? Og nå som jeg har studert mange portretter, så er det som jeg også finner mange ansikter her. Sånn som oppe i høyre hjørne, synes jeg ser et øye der. Også disse selvportrettene. De ble til i siste fase av produksjonen før utstillingen. Og paletten eller farvene, det er begrenset til sort og valører av grått og hvitt. Noen av de har kraftige penselstrøk og kan nærmest ligne kalligrafi. Det er liksom svart og hvitt. Andre har mindre penselstrøk, men lag på lag. Jeg synes det er interessant å tenke på at Tom Lead har fortalt at han ofte gjentar det samme motivet mange ganger når han arbeider, sånn at han på en måte får jobba inn bevegelsene helt til figuren sitter ordentlig. Så jeg tenker litt, er det sånn han har jobba i forhold til disse selvportrettene? Det er også veldig fascinerende å bevege seg nær til maleriene. Og da opplever han nesten som at ansiktet oppløser seg, og man kun ser malerstrøkene. Og så etterpå beveger seg bort, og oppdager at ansiktet, konturer, trer frem igjen. Noen av portrettene er veldig tydelige, mens andre nærmest forsvinner. Du må lete etter trekkene. Men på alle bildene så er blikket til kunstneren sterkt til stede. Nærmest litt sånn spørrende eller søkende. Jeg synes utstillingen er både tenksom og sterk og heftig. Takk.